Nei, kampen var noe... Nei, vi er jo ikke fornøyd for så vidt, men vi har mye ball og prøver å bryte ned målelaget. Det ligger tett bak, og, men vi får liksom ikke, får ikke helt opp tempo og får ikke bryt helt gjennom. Og så er vi litt sløv i kontra og slipper inn tre mål som egentlig er forholdsvis unødvendig. Og, så vi er ikke helt sharp i dag, men det er sånne kamper. Vi vet vi møter sånne lag som ligger dypt og vil prøve å tette igjen mest mulig for oss og gjøre det vanskelig. Så. Ikke helt optimalt i dag. Din egen innsats i kampen? Nei, min egen innsats. Jeg prøver nå å gjøre det beste ut av det og forholdsvis gjøre det enkelt. Men min og alle andres innsats, det er ikke innsatsen egentlig det går på i den forstand. Prestasjonen er ikke god nok. Vi er for slurvete og mye enkle feil. Og det går for sakte med oss, rett og slett. Så vi må heve oss. Tror du at det blir kamp helt til dør i om opprykk til norske tippingligaen? Ja, kamp til dør. Du ser nå at alle kamper lever sitt eget liv. Og, mot Eid forrige kamp så spiller vi en fantastisk kamp og vinner komfortabelt. Men i dag møter vi et lag vi skal slå og spiller uavgjort. Så du ser hver kamp lever sitt eget liv. Og da, det er selvfølgelig, da kan det bli jevnt, helt klart.